Det var gresslig kaldt. Det snedde, og det begynte å bli mørke kveld. Det var det også den siste kvelden i året, nyttårskveld. I denne kulden og i dette mørket gikk det en liten fattig pike, barhodet og med bare føtter gjennom gaten. Ja, egentlig hadde hun hatt på seg tøfler da hun gikk hjemmefra. Men hva gjaldt det? Det var noen riktig svære tøfler. Så store at moren hennes hadde brukt dem den siste tiden. Og den lille piken mistet dem da hun skyndte seg over gaten. Akkurat i det to vogner for forbi i voldsom fart. Den ene tøffelen klarte hun ikke å finne igjen. Og den andre tok en gutt og løp sin vei. Han sa at han ville bruke den til vugge når han selv fikk barn. Der gikk den lille piken med de bare små beina som var røde og blå av kulde. I et gammelt forkle hadde hun en mengde svovelstikker, og én bunt gikk hun med i hånden. Ingen hadde kjøpt noe av henne hele dagen. Ingen hadde gitt henne én eneste liten skilling. Sulten og forfrossen gikk hun der og så ulykkelig ut. Stakkars liten. Snefnuggene falt i det lange gule håret som krøllet seg så pent i nakken. Men slik tenkte hun ikke det minste på. Ut av alle vinduer skinte det lys, og det luktet så deilig gåsestek i gaten, for det var jo nyttårsaften. Ja, det tenkte hun på. Borti en krok mellom to hus, ja, det ene stakk litt mer frem i gaten enn det andre, satte hun seg og krøket seg godt sammen. De små bena hadde hun trukket opp under seg, men hun frøs mer og mer, og jevnt torde hun ikke å gå, for hun hadde jo ikke solgt noen svovelstikker. Ikke hadde hun fått én eneste liten skilling heller, og faren kom til å slå henne. Kaldt var det hjemme også, for de bodde opp under taket. Og der pep vinden inn, enda det var dyttet med strå og filler i de største sprekkene. Åh, så godt som en liten svovelstikk ville gjøre. Om hun bare våget å dra én ut av bunnen, ripe den mot veggen og varme fingeren. Hun trakk én ut, og rundt, som den futtet og brant. Luen var varm og klar som et lite lys da hun holdt hånden omkring. Ja, det var et underlig lys. Den lille piken syntes hun satt foran en stor jernovn med blanke messingkuler og messingrør på. Ilden brant så vidunderlig og varmet så godt. Å, så deilig det var. Den lille piken strakte allerede føttene frem for å varme dem også. Da gikk flammen ut. Kakkelovnen forsvant, og hun satt om en liten stump av den utbrente svovelstikken i hånden. Ripet av en ny den brant og lyste, og der hvor lysskinnet falt på muren ble den gjennomsiktig som et stykke flor. Hun så helt inn i stuen, hvor bordet sto dekket med skinnende hvit duk og fin porselen, og en stekt gås sto og dampet så deilig, fylt med svisker og epler. Og det herligste av alt var at gåsen hoppet ned fra fatet og vraltet bortover gulvet med gaffel og kniv i ryggen. Helt bort til den lille piken kom den. Da slaknet svovelstikken. Og så var det ikke noe annet å se enn den tykke, kalde murveggen igjen. Så tente hun en ny. Da satt hun under det vidunderligste juletreet. Det var enda større og finere pyntet enn det hun hadde sett gjennom glassdøren hos den rike kjøpmannen siste julekveld. Tusen lys brant på de grønne grenene, og farveglade bilder, ja, slik som de pynter i butikkvinduene, tittet ned på henne. Den lille piken strakte begge hendene i været, og da sloknet svovelstikken. Alle julelysene steg høyere og høyere. Og nå så hun at det var de klare stjernene der oppe. En av dem falt og laget en lang ildstripe på himmelen. Nå døde et menneske, sa den lille piken. For gamlemor hadde sagt at når en stjerne faller,
så går en sjel opp til Gud. Mormor, som nå var død, var det eneste mennesket som hadde vært snill mot den lille piken. Hun strøk igjen en svovelstikke mot munnen. Den lyste opp rundt ham, og i skinnet sto gamle mormor, så klar, så strålende, så mild og god. Mormor, ropte den lille piken. Å, la meg få være med deg. Jeg vet at du er borte når svovelstikken går ut. Borte akkurat som den varme kakelovnen, den deilige gåsesteken og det store, vakre juletreet. Og så strøk hun fort av alle de svovelstikkene som var igjen i bunnen. For hun ville holde på mormor. Svovelstikkene lyste med en slik glans at det ble lysere enn midt på lyse dagen. Mormor hadde aldri vært så vakker før, og så stort. Hun løftet den lille piken opp armen sin, og de fløy i lys og glede. Så høyt, så høyt. Det fantes ingen kulde mer, og ingen sult og angst. De var hos Gud. Men i kroken ved huset satt den lille piken og var død, da den kalde morgenen kom. Hun var frosset ihjel den siste kvelden i det gamle året. Hun satt der med røde kinn og et smil om munnen. Nyttårsmorgenen gikk oppover den lille døde som satt der med svovelstikkene sine. En bunt av dem var nesten brent opp. Hun har villet varme seg, sa folk. Ingen visste noe om alt det vakre hun hadde sett. Om hvordan hun var gått sammen med mormor, inntil nyttårsglede, i stråleglans.